helt hvor ikke mer hjelp. Nei, det er jo ikke noe der heller. Vi skal ikke ha der, og vi skal ikke ha bare lovet å være heller. Det er jo sånn, det blir bra. Ja, det blir bra! På grepet. Det blir bra! Det er just grus. Grus, da. Kan vi ikke åke på? Men det er ju... Vi kan ikke åke på grus. Men det måtte asfalt åke på. Hvor ikke helt i kron. Kommer. Hva? Da kommer. Hvor ikke helt i kron. Kommer det her, men... Den då, uten av? Ja, den. Oj, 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 oj. Vad fan, det kanske... Åh, vad det är. Yeah. Ow! Oh, yeah.